Aldri noen som vil skrive noe som helst om oss. Da er noe gatas parlament gir plate. Kommer ikke engang i avisene. Nei, ikke på TV, ikke på radio. De sier ikke noe, de bryr seg ikke. Så denne gangen skal jeg rope det fra hvert hustak. Stelle meg på torget midt på dagen og rappe utdrag. La ikke noe være usagt. All slags budskap skal bli utsatt for vår budskap med full kraft. Noen sier, han er sprut gal. Andre det er tullprat, er dere selv som er i utakt. Folk tenker, for en lur av. Skulle tro han var brukbar som Brorudals utgave av gudfaren. En slukkarl med brutal furturtal. Jeg skal sende mitt opus, e-post på e-post, b-post, brevpost, ikke telegram og faxe flere folk. Ringer rundt og får det lest opp. Henger opp plakater overalt og flagg i hver tretopp. Det var helt lost, sjefstosk vet om vårt etos som fet norsk hiphop. C-rock er ikke noe hokus pokus med oss. Kokt opp og spikker og en hel del norsk torsk. Revolusjonær og romsås rabagast. Ringrev rave rundt riktig rakafan. Rocker radio, lår amponere seg. Ramsalt rakter du ratatatata. Er ikke noe hokus pokus. Vi rocker stærre rekkes. Hvis det ikke er sånn at vi har rekt oss. Og vi har hvertfall ikke har ikke kommet. Ai, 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 litt av en greie. Denne skiva her må du nok eie. Og det er ikke noe i veien, må være greie, greie. Men egentlig burde vi vel heller gå ut og spreie. Spreie sjanger mot kapital og undertrykking. Vente på at skiva kommer, den er undertrykking. For denne skiva skal foraldre alt jeg får til rebeller. Det er skive 3, 4, 5 eller 6 etter hvordan du teller. Og alltid koker rasse med sånn som selger. For vi har gjort dette siden vi var små. Så vi burde kanskje finne måten å si det rette på. Det kommer tider etterpå. Hvorfor sier dette er rått? De er best på innerim og teknisk god på PTK. PTK, PTK, PTKKKK. Finnes det noen der ute som er fetere nå? Dette må, dette må, dette må være gatas parlamentet, jo det fette jeg på. Og det er så klart, det er Elling, Martin og Barslak. Vi er fra Indre Oslo Øst, der du blir utsatt for harsdrap. Vi er best på rap, så vi blir besatt fast snart. I gatas parlamentet, i en rettete takk, takk, takk. Er ikke noe hokus pokus. Vi rockes der det rekkes. Hvis det ikke er sånn at vi har rakt oss. Og vi har hvertfall ikke rakt opp. Har ikke kommet rakt opp. Er ikke noe hokus pokus. Vi rockes der det rekkes. Hvis det ikke er sånn at vi har rakt oss. Og vi har hvertfall ikke rakt opp. Har ikke kommet rakt opp. Glad å spørre deg. Sånn sett er det bare bare for en tid å bli. Sånn sett er det bare bare for en tid å bli. Unnskyld, kompis? Har du tenkt på hvor bra du kan få det? Hvis du gir meg spenn for skiva her. Og har du ikke, så kan du låne. Den er så bra at du får kjærlighet i hjertet ditt. Den er så bra at ærlig tatt. Jeg har ikke vært en dritt av plate før som er så drit av bra. Så denne skiva, tenk på mye du kan skryte av til venner dine. Du vil få bedre kroppslukt og slutt på tidlig sædavgang. Du og dama kommer til å komme samtidig hver jævla gang. Så får du mindre stress og færre sår som svir i magen. På plata vår skal fikse 6 timers dagen. Og for lengst forsvinner plagene dine med denne plata. Du blir helt rå i kryssord og den beste du kjenner på data. Jeg lover deg, nå går det greit, det er ingen tid å miste. Kjøp skiva mi, så blir ingen du kjenner videre triste. Mens vise ministre kommer til å ta sin hatt og gå. For via disse er en så hardt at jeg knapt får sagt det nå. I år skal alle folk jeg ser bli lei av meg som veiarbeid. Det er like greit å kjøpe, ellers vet jeg hvor det pleier deg. Så ser du meg på gata, husk det er enkelt å gjøre. Be om å få kjøpe plata, helst før jeg rekker å spørre. Er ikke noe hokus pokus. Vi rockes der det rekkes. Det er ikke sånn at vi har rakt oss. Og vi har hvertfall ikke rakt opp. Har ikke kommet rakt opp. Vi har faen meg best. Er ikke noe hokus pokus. Vi rockes der det rekkes. Hvis det ikke er sånn at vi har rakt oss. Og vi har hvertfall ikke rakt opp. Har ikke kommet rakt opp. Vi har faen meg best. Hva er det?